Sånn, da var vi kommet opp til Mosetertoppen og på tur å gå opp til utsikten. Det var en tøff sykkeltur oppover. Ja, man ble litt sliten i kroppen. Se for en fantastisk utsikt det her. Og her er det kjempemange fine hytter. Og dyre hytter. Vi skal sykle litt til innover den der veien, bare for å se hvor den fører. Og se hvor mye byggeaktivitet det er her oppe. Det er artig. Der nede ser vi øyer der vi kom ifra. Nå er vi altså 833 meter over havet. Og det regner. Sånn. Da skal vi sette kameraet tilbake igjen på sykkelen, og så skal vi ta og sykle videre litt til innover en grusvei, så dere ser den veien. Bare for å se hvordan det ser ut den veien. Så følg med videre på filmen, det her blir bra.